mener du Garnes VGS skiller seg ut fra andre videregående skoler? Garnes VGS har sitt eget miljø. Det er et tett og veldig sammenknyttet miljø. Det gjør en stor forskjell fra miljøene som ofte finnes på andre store skoler som Amalie Skram. Hva er dine tanker rundt nedleggingen av Garnes videregående skole? Jeg synes det er veldig trist, fordi jeg har i hvert fall ikke lyst på å gå på noen stor skole. Jeg trives veldig godt på den lille skolen vi har her. Jeg føler at jeg blir sett, og jeg føler at jeg har lettere kontakt med alle. Det hadde vært veldig trist, fordi jeg bor nærmt skolen, og det er lett å komme seg hit om morgenen. Det tar ikke så lang tid. Det er mindre stress på en måte, for det er så rolig her, og jeg liker at det er rolig. Føler du deg sett og inkludert? I denne klassen? Ja. Jeg føler meg både sett og inkludert i alt, egentlig. Får elevene lov til å være seg selv her på skolen? Hvis du ser på meg, en av de særeste som finnes i denne klassen, vil jeg påstå, kan være seg selv til alle grader. Så er du den som er det motsatte av meg, den mest normale, og sikkert den smarteste, er du også seg selv. Og den som er midt imellom er også seg selv, og alle sammen i de andre klasserommene er også seg selv. Så ja! Ja, altså du ser jo meg, for eksempel. Jeg får jo fint lov til å være meg selv, altså. Det er veldig stor frihet her. Og det er jo fint, for jeg forventet ikke det av videregående skole. Det er utrolig hvor fri man egentlig kan føle seg her. Det sier litt da når man på andre skoler kunne gått opp til læreren og spurt de et spørsmål, og de ville svart som om de var overordnet til deg. Her så kan man gå og snakke med de om problemer, og man kan snakke med de som venner. Her er lærerne og elevene godt sammenknyttet, og de er som likeverdige, de er venner, de er nesten en familie. Denne skolen er unik, og miljøet er fantastisk bra. Det kan egentlig ikke beskrives. Det er helt ubeskrivelig. Unnskyld, kan jeg stille dere et par spørsmål? Det kan du. Ja, ok. Jeg lurer på, hva er deres tanker rundt nedleggingen av Garnes videregående skole? Nedleggelsen av Garnes videregående skole vil være en tragedie for ungdom i Arna og Garnes og i omegn. Vi er en skole som ligger veldig fremme i forhold til det vi holder på med innenfor media. Vi er eneste skole i Norge som har spillproduksjon. Vi er eneste skole i Norge som driver og jobber med utvikling av virtual reality. Det er en god del ting som taler for at vi bør få fortsette å tilby våre fag her ute. Det er også eneste skole på ganske stor avstand som har muligheten til å tilby dette faget, så det vil bety at elevene må rett og slett dra mye lengre for å få det samme tilbudet. Kan du si litt om hvorfor du er så sterkt imot nedleggingen av Garnes videregående skole? Ja, det kan jeg hvis du tar den appelsinen eller clementinen eller hva det heter for noe. Ja, jeg er selvfølgelig veldig, veldig imot nedleggelse av skolen, og det er de andre lærerne også, selvfølgelig. Alle elevene og foreldrene til ungdommene som går her på skolen. For det er ikke bare Fana som står i fare for å miste sin skole. Vi nemlig at vi har et tilbud her som mange flere er avhengige av. Vi har Osterøy, vi har Vaksdal og Samnanger og Ytterarna og flere andre plasser som det kommer folk fra. For å gå her og så jobbe på skolen vår, og studere på skolen vår. Hvis du fjerner nærskolen fra et miljø som Arna. Da vil det etterlate seg et stort sår, og det vil ikke bli opprettet en ny skole i Arna da. Det har i hvert fall ingen tro på. Nå har det vært, så å si vedtatt, ny skole i Arna, ny storskole i Arna. Det er ikke så mange år til kanskje det kommer til å være realitet, men hvis de legger dette her ned, så har de mye større insentiv til å ikke bygge en skole i Arna. Nå kan de fortsette å ta en elever inn i eksoshullet midt i sentrum, sant? Det som skjer, det er at de mister muligheten til å være kontaktlærer på en skole der du får gjort en fantastisk god jobb. Her kommer jeg om morgenene, parkerer her borte. Jeg kjenner alle elevene. Vi er veldig nære hverandre, og vi kan snakke om ting, og vi kan løse ting, og vi kan ha det fantastisk kjekt i lag, og vi kan undervise og foregå læring kontinuerlig. Og de 9 millioner kronene, de får dere igjen.
om noen år når disse elevene her er ute i full jobb.